ærede president. Studiebarometeret viser at de mest fornøyde lærerstudentene, sykepleierstudentene og ingeniørstudentene er de som studerer i små studentgrupper på mindre studiesteder. Selv om regjeringen lovet at strukturreformen i høyere utdanning ikke skulle føre til færre studiesteder, har det blitt en sentralisering av studietilbudet. Nesna og Sandnessjøen er to eksempler. Er det en grense for hva regjeringen vil akseptere av nedlegging av studiesteder og tilbud, eller kan vi risikere en ytterligere sentralisering og nedbygging? Statsråd Henrik Asheim. President, la meg begynne med å takke representanten for spørsmålet, og jeg vil starte med å understreke at jeg mener at alle skal ha mulighet til å ta utdanning, uavhengig av hvor i landet de bor og i hvilken livssituasjon de befinner seg i. Også der det ikke er fysiske bygg. Derfor har vi styrket ordningene i Lånekassen. Vi har brukt en god del penger på fleksible og desentraliserte studietilbud. Før sommeren vil vi også legge frem en egen strategi for dette. Norge har en svært desentralisert struktur for høyere utdanning. Det er 21 statlige universiteter og høyskoler og en rekke private utdanningsinstitusjoner. Mange av institusjonene har ikke bare én campus, men flere studiesteder og tilbud som er geografisk spredt. Totalt er det nesten 60 fysiske campus. Det er også god geografisk spredning på fagskoletilbudet. Universitets- og høyskoleloven slår fast at styret for en institusjon har ansvar for å legge strategien, fastsette hensiktsmessig organisering og disponere ressursene. Samtidig har jeg en forventning om at institusjonene er oppmerksomme på sin regionale rolle og vurderer regionale behov og muligheter før de tar sine beslutninger. Det er summen av mange individuelle valg som påvirker den samlede etterspørselen etter høyere utdanning i Norge. Demografiutvalget peker på at mange ikke nødvendigvis flytter til den institusjonen som er nærmest, men til større byer. Det henger sammen med arbeidsmarkedet. Mange som har studert andre steder flytter også til større byer for å jobbe. Det betyr at desentraliserte studiesteder alene ikke er løsningen på alt. Infrastruktur, flere arbeidsplasser er også viktig som en del av løsningen for å gjøre det mer attraktivt å bosette seg utenfor byene. President, for meg så er utdanning mer enn et fysisk bygg. Her må vi tenke nytt, noe vi har måttet gjøre under pandemien også. Vi må øke omfanget av desentralisert og fleksible tilbud i hele landet, bli gode på å koble tilbud og etterspørsel, jobbe for høy kvalitet og relevans, men også sikre fleksible rammebetingelser for studenter, for arbeidsliv og for institusjonene. Digitaliseringsstrategien som legges frem før sommeren vil også være et viktig virkemiddel for å sikre at utdanning når enda flere fremover. Avslutningsvis, president, så vil jeg presisere at det ikke er et forbeholdt mindre studiesteder å organisere undervisningen i små studentgrupper. Studiebarometeret viser også at det finnes fornøyde studenter på både større og mindre studiesteder, og den nye stortingsmeldingen for arbeidslivsrelevans i høyere utdanning som nå ligger til behandling i Stortinget akkurat nå, understreker viktigheten av at undervisningen både er variert og organiseres på en måte som ligner arbeidsformene i arbeidslivet. Strand. President, takk for svar. Fysisk tilstedeværelse betyr mye, og Senterpartiet har uttrykt tydelig hva vi vil videre for Nesna og Nord-Norge, med blant annet midler til desentraliserte campus- og utdanningstilbud. Senterpartiet mener vi må snu sentraliseringen, og vi frykter for flere studiesteder. Nylig så vi Mars-roveren Perseverance med den norskproduserte georadaren RIMFAX lande trygt på planeten Mars. Et fornøyd RIMFAX-team satt på kontrollrommet på Kjeller, tilknyttet UiO. Kjeller er en del av landets område med størst vekst innen bosetting og næringsliv. Flere studenter er tilknyttet Kjeller i dag, og 3000 er ordinære studenter ved Oslo Met Campus Kjeller. Senterpartiet frykter nedbygging av aktiviteten der, mener regjeringen det er viktig å opprettholde og øke antall studieplasser på Campus Kjeller. Statsråd Asheim. Ja, president, det er jo også slik som jeg sa i mitt første svar, at det er jo institusjonene selv som bestemmer strukturen på sine studiesteder. Så har jo Oslo Met sitt styre besluttet at de skal beholde sitt studiested på Romerike, om det blir akkurat på Kjeller, det er en diskusjon de har nå, men de skal altså beholde en desentralisert institusjon, eller lærested da, på Romerike. Og jeg vet at de er i prosess nå også med flere kommuner som har tilbudt ulike lokaler for å finne ut akkurat hvor det skal ligge. Så om det blir Kjeller eller om det blir et annet sted på Romerike, det har jo ikke styret på Oslo Met endelig avklart. Men at de har besluttet at de skal fortsette å være der, det har de gjort, og det er jeg glad for.
President, veien videre for Kjeller blir sannsynligvis besluttet på styremøtet i mai. Senterpartiet er opptatt av at vi får en videreutvikling også av høyere utdanning på Romerike. Om Kjeller går tatt til fordel for satsing i Oslo, så blir det en sentralisering vekk fra et område med forventet vekst og kompetansebehov. Regjeringen har flere ganger uttrykt at statlige universiteter og høyskoler skal ha campusutviklingsplaner som legger til rette for rasjonell bruk av arealer og som støtter opp under institusjonenes faglige og strategiske prioriteringer. Er statsråden fornøyd med utredningene for OsloMet sin videre aktivitet på Kjeller? Kan regjeringen godta en utvikling der man på Romerike ender opp med en filial for nettbasert utdanning under OsloMet? Eller ønsker Høyre å ta ansvar og ta tilbake styringen av studiesteder til Stortinget? Statsråd Asheim. Ja, president. På spørsmålet om Høyre mener at vi skal ta tilbake styringen til Stortinget, så er jeg kritisk til det. Og det er rett og slett fordi jeg tror på å desentralisere disse beslutningene ut fra stortingssalen i Oslo og ut til den enkelte institusjon og de behovene de ser. Og det er rett og slett en erkjennelse av at jeg skal komme tilbake til diskusjonen om Kjeller konkret, men ulike deler av landet har ulike behov og ser hvor de kan styrke fagmiljøene og hvordan de kan gjøre dette best mulig. Og jeg mener de tar det ansvaret veldig godt, president, fordi de for eksempel har nesten 60 ulike læresteder bare på universitetene og høyskolene våre. Så til den diskusjonen som OsloMet har, så har jo den styret tatt en beslutning, og det er at de skal være på Romerike, og så diskuterer de nå hvordan de skal gjennomføre det videre. Jeg kommer til å følge styremøtet nøye, men hvis jeg skal stå ved prinsippet mitt, nemlig at dette er beslutninger som bør desentraliseres ut av Stortinget i Oslo og ut til institusjonene over hele landet, vel, da mener jeg også at jeg må respektere de beslutningene, og så vidt jeg er kjent president, så er representantens parti også veldig opptatt av å flytte beslutninger ut av Oslo og ut i landet, så det håper jeg at vi kan være enige om.